kommer att ta tid. Jag vill lägga det bak mål då. Taken from behind. Döm upp. Är vi klara på kort passen? Vad ser du? Hålla lite till. Mittstopp. Det må jag ha nog. Ingen här. Då mistar vi med uppe. Vi är nöjda att byta. Ligger helt uppe. Det var vanskeligt att fånga. Nej, han är sur. Nej!
Helsikar. Jesus Christ. Nolan, vad fan gör du på? Nolan är jättelig enkel. Halvete så då var jag nåt. Du kan putta den upp i socken av det, så den håller sig på folk. Ja. Flera! Man, fan. Man. Det är lite ensamt där. Fan, jag tycker på det kvar. När? Kom in föran här, Kio! Jag har samlat. Vi gick rätt till löftelaget, men vi får inte stressa helt alena. Nej, det är riktigt val. Kvittat. Det ser väldigt tryggt ut akkurat det. Tør å gå litt i angrep, dere spiller back og. Støtte de fire oppe. Tre. Ikke så, rolig, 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 rolig. Nei, det er ingen der. Vi presser for høyt, for få! Samle deg! Hva heter jeg? André. Ja, han
kanskje. Alt sikkert så det regner. Du ser faen ikke at det regner på skjermen nesten. Starte! Faen, litt. André! Du må jobbe sammen med Mathias og Benjamin. Det blir mye alene nå, og da kan de bare spille rundt deg. Så det er bedre å vente. Senke seg 10 meter og vente. Mathias, grab på landet. Kom over her, du da! Helt oppe, André. Helt mye press. Løfte laget litt! Ballen med hånden sin. Det skal jeg ta en rip.
zoom in typ lätt. Oj, jag halsen. Åh, oh. Det är riktigt, André! André, kom nu på plats! Det är helt riktigt, du! Det är grejt, det är lite tanning och nervar nu, vi må kul ha honom. Kan han komma in? Plats. Nikolaj! Vi beskriver dig på där vi lägger om! Ut med lagen nu! Men vi är inte stressa, vi får fler möjligheter! Han har nästan inte gjort något så. Ge vi en plats. Nu gör han det. Då kan han få lite knob nu när det är vänster och gör med skriftsservicet. Rapsida! De offensiva mittbanespelarna, husk att de är mittbanespelare. En man igen uppe! Här går vi i mitten. Folk uppe. Få ut lagen medan ball går. Ut med laget. Bra lös, Kio. På den, på den. Väldigt bra lös det här nät. Fångespel. Synd, bra Storetveit. Vi får möjligheter. Behåll hårt, gutta. Det går bra detta. Hur länge har du spelat nu? 20 minuter? Ja. Är det något till kanske? Lite salt och lite med boll också, men då är det viktigt att vi visar oss. Jo, det är. Okej, då måste du följa med på där sen. Var om det lite mer. Då är vi på fel lag. Fair play är viktigt. Ut!
Må gamle litt, gutter. Ole, skal du ta med det andre kameraet? Tør å gi fra litt bakrom. Plasse høyt oppe. Ikke la dem få fred. Han var lettvint. Jobb hjem! Så er det giddet å ta 10 meter løp ned der, så har vi vært der. Benjamin, du får lov til å involvere deg inn i banen også. Det er mest på defensiven du må ut og jobbe på han. Du får lov å komme inn og tøffe deg. Det er ikke greit akkurat det der. Unnskyld at jeg ser ifra, men det er ikke ok. Jeg driter deg ned på ballen. Knottene kommer sånn. Det er ikke greit. Det er ditt ansvar, dommer, å slå ned på. Ha litt lang avstand. Ja, men altså, det er lett å se. Det er ikke litt greit engang. Bra, Mikko! Du orker hjem igjen nå! Men i deres beste alder, vi jobber begge veier! Spilt 25 minutter. 15 minutter igjen. Bra jobbet! Fortsett med det! Ikke bry dere om det.
18-14 minutter, Stortvedt. Det er mye tid. Heng i! I kjelleren, Stortvedt, ellers nytter det ikke. Vi må gjøre litt ondt. Kjør nå! Ja, på rett side, gutter! Så ikke vi orker, så topper vi. Så enkelt er det. Monico! Motsatt, vær med hele veien, hele veien! Stå igjen med to! Andre ball er også viktig! Jeg har ikke hørt det. Det er greit å ikke høre det.
Ja da, men han hørte det ikke. Vi står to i overtall bak, er det lurt? Enes, det må jeg ha fort fra deg! Kan du spille eller må du ut? Jesus Christ. Linsen. Full av den. Kom etter deg! Vi kommer for få og for seg! Nei, det går for han. Oi, jeg har sikkert. Stort barn! Linsen er blør. Til sin ingenting skjer enda. Det er noen minutter igjen enda, Stortvedt! Ja,
bra, Enas! Kjære gutter! Hei, kom opp, kom opp. Tatt, tatt, tatt. Ferdig folk. Det er noen minutter igjen. Det koster ingenting å jobbe hardt i dem. Ja. Jeg har gitt beskjed. Nå får vi, hva sier vi? Hva får han av bånd? 3 minutter igjen på skåret. Du går i angrepp. Jo nei, kom igjen det, Enes. Oi, fytte. Vi vurderer om vi skal kjøre 3 en stund, og da kjører han opp. Okay? Du har 3 minutter, Ole. Du har 3 minutter. Greit, vi kan godt kjøre 3. En til! Hei, Enes! Tjener ingenting på å la deg distrahere. Du tjener ikke noe på å diskutere med han nå. Strøm igjen. 2 minutter til deg. Er det det, ja? Ja. 2 minutter, 10 sekunder. Full pakke! Jeg er på tillegg, cirka. 2 minutter. 2 minutter igjen. Ja, du holder litt. Så jeg blir litt usikre på det. Bevegelse i boks! Vi står ikke frispark! For da kan vi stå her i 20 minutter til. Alle er oppe, så vi får direkte frem. Keep! Nei, det var feil beskjed, Emil. Kjør! Kjør!
kampen, Stortvedt. Takk for kampen.